Hei, mitt navn er fremdeles Per Thoresen, og jeg jobber fremdeles på Høgskolen på Vestlandet. Skal vi ha en liten gjennomgang av kildetransformering, og det bruker en for å forenkle elektriske kretser. Ja, som sagt, det er kildetransformering det skal handle om. Disse strekene du ser her som går ut fra A og fra B, det er et vilkårlig nettverk. Og her ser vi en kilde med en motstand. Og poenget med dette her vi skal lære i dag, det er at denne her som vi ser her, kan byttes ut med denne, sånn at vi kan gå fra en strømkilde til en spenningskilde ved å gå fra en motstand i serie til en motstand i parallell, og så er det et forhold mellom spenningen og strømmen som vi fort skal komme tilbake igjen til. Og da ser vi først på denne her, og så kjører vi denne her på en last. Der har vi en spenningskilde og en motstand. Og strømmen som går da i lasten, det er jo spenningen delt på motstanden i her R, og så motstanden i lasten. Og når vi ser her borte, da blir strømmen i lasten, den blir altså motstandsverdien her, ganger strømmen som blir levert her, delt på totalmotstanden i kretsen. Så her har vi strømfordelingsloven, og da ser vi at vi har I-last og I-last her. Og for å få dette til å bli likt, så bare setter vi det til å være likt, og da må vi ha dette forholdet mellom strøm og spenning, sånn at vi kan bytte ut denne med denne, under forutsetning at vi tar denne strømmen som er her, den må være denne spenningen delt på denne motstanden. Da er disse to helt ekvivalente og kan brukes om hverandre, og det kan brukes til forenkling av kretser. Vi skal se her, her har vi altså en krets som består av noen spenningskilder der, og et motstandsnettverk. Hvis vi begynner her, så ser vi at vi har en spenningskilde og en motstand. Det kan gjøres om til en strømkilde, men da må vi huske på å dele 40 på 5, så da får vi 8 ampere. Og så må vi sette, denne var jo i serie, den må da gå over til å bli parallell. Så da har vi startet løpet. Det neste er jo at vi må finne hva er denne her parallellmotstanden her. Jo, den er altså 20 ohm og 5 ohm i parallell. Det blir mindre enn den minste, så det blir altså i dette tilfellet 4 ohm. Og så konverterer vi noe som er da 4 ohm og 8 ampere over til en spenningskilde igjen. Og da finner vi at for å finne spenningskilden, så må vi ta strømkilden og gange med motstanden som nå er blitt 4 ohm. Det blir 32 volt, og så setter vi 4 ohm i serie. Ok. Og da, det neste vi må gjøre da, er jo også regne sammen alle disse motstandene vi har rundt her. Det er 6 pluss 4 pluss 10, det er 20. Og så gjør vi det om til en strømkilde. Så da har vi altså 20 ohm i parallell. Og for å finne strømkilden, så må vi ta 32 volt og dele på denne motstanden vi har her. Så det er 32 volt delt på 20 ohm, da finner vi 1,6 ampere. Og så er det den siste tryllingen vi gjør. Da tar vi altså og går fra 1,6 ampere, og så går vi over til volt. Og da hadde vi disse to da i parallell. Og 30 ohm i parallell med 20 ohm. Det blir mindre enn 20 ohm. Det blir 12 ohm. Så da har vi 12 ohm i serie. Og så må vi ta 1,6 ampere her og gange med den 12 ohmen. Og da får vi 19,12 volt. Og da kan vi bruke, da har vi en krets med to kilder og en sånn som det, og da kan vi for eksempel regne ut strømmen som går igjennom her, og setter opp ligningen da. Vi går denne veien rundt, så her blir det altså minus 6 volt, pluss 4 ohm, pluss 12 ohm, det er jo 16 ohm ganger strømmen, pluss 19,2 volt, og det blir pluss siden strømmen går igjennom på denne måten, og summen av spenninger rundt en lukket krets er lik null,
Og vi finner altså at strømmen er minus 13,2 volt på 6 ohm, minus 2,2 ampere. Det vil si altså at strømmen går i denne retningen her, og det er jo naturlig siden dette er den største spenningskilden. Så dette kan vi altså bruke til å forenkle kretser, og da er det helt naturlig at hvis vi får et spørsmål som handler om for eksempel noe som skjer her borte, så starter vi forenklingen fra denne siden. Får vi et spørsmål om å regne ut noe i denne enden, så bør vi begynne forenklingen i andre enden. Denne metoden er ikke særlig fornuftig å bruke hvis du blir bedt om å regne ut alle spenninger og strømmer i en krets. Men hvis du skal finne ut noe enten midt i eller på en av siden og sånt, så kan du forenkle deg innover. Her har jeg da begynt å gå litt tilbake igjen. Vi ser vi startet med dette her. Vi har funnet ut en del verdier. Og når vi vet den strømverdien der, så kan vi også, i og med at vi vet motstand der, så kan vi finne spenningen der. Og så kan vi finne ut hvordan strømmene fordeler seg. Og så kunne vi gå tilbake igjen. Men igjen, det har ikke så stor mening, fordi vi bruker denne metoden primært til å forenkle kretser ned til der hvor vi er interessert i kretsen. Ja, vi skal altså se på noen forenklinger når vi har kildetransformering. Her ser vi en spenningskilde med en motstand i parallell. Så har vi en motstand her, og så har vi en last her. Og så ser vi at denne er blitt forenklet til en motstand her og en last her. Vi ser at vi har tatt vekk RP uten at det har gjort noe. For å overbevise oss om det, så kan vi regne ut spenningen over her. Vel, det er R-last delt på R pluss RL, som vi har her. Og vi ser her at vi får akkurat det samme uttrykket her for V og V. Så spenningen over A til B, den er helt uavhengig av denne RP, så den kan vi bare ta vekk når vi forenkler. Og på samme måte så kan vi regne ut strømmen i en last når vi har en motstand i serie med strømkilden. Og vi ser her at her har vi bare tatt vekk strømkilden, og så regner vi her. Vi bruker strømloven her, og da har vi altså R gange IS på R pluss RL. Da finner vi strømmen som går gjennom lasten her, og vi ser her at hvis vi tar vekk RS, så får vi den samme formelen, sånn at når vi har en motstand i serie med strømkilden, så kan vi bare ta den vekk. Vi skal bruke litt forenklinger for denne kretsen her, og her ser vi at 250 volten, den har en parallell 125 ohms motstand, og som vi nettopp har sett, så kan vi bare ta den vekk. Og på samme måte så har strømkilden en 10 ohms motstand i serie, den kan vi også ta vekk. Da har vi fått forenklet dette her ganske mye. I tillegg så har vi lagt sammen 5 ohm, og 15 ohm siden de er serie, så får vi 20 ohm. Så det neste vi gjør, sånn at vi skal få kildene til å bli like, så vi kan addere de, det er også for eksempel å gjøre den her om til en strømkilde. Da kommer 25 ohm i parallell, og så må vi dele 250 volt på 25. Det blir 10 ampere, og vi ser at denne strømkilden går oppover, og denne går nedover. Så da er det 10 minus 2, så vi får altså en strømkilde på 2 ampere som peker oppover. Og så må vi da ta denne parallellkretsen her, 25 ohm, 100 ohm og 20 ohm. Og summen blir i hvert fall mindre, parallellkretsen blir i hvert fall mindre enn den minste motstanden. Og i dette tilfellet viser det seg å bli 10 ohm. Så det var kildetransformering. Kort fortalt, så jeg får bare takke for oppmerksomheten.